kanskje. Knytt forrige sak da, innovasjonsløsningen vår, så var det ønsket om at vi gjorde oppmerksom på at ikke, vi kan ikke kalle leveringen gratis, men fri levering av avfall fra husholdning tenker året som et ledd i det å utjevne Sjølkostfondene og herrkommunene. Og i tillegg antallet litt mer åpningstid. Ordfører, det artig å se at kommunereformen og de utfordringene de har følger med seg er noe da medvirke i vurdering på sykefravær. Det er positivt innspill, vil jeg si. Nav har ikke levert cash-anmelding. Er det noe grunn til det? Det står så langt vi kjenner til. Står det også på når det gjelder det vi kjenner til. Takk. Takk deg her. Hvorfor er det denne? Sier gjort rede bare for virksomheten på NAV per regnskap og uten varvaldel. Prøv ikke en prognose for hva det går ut. Årsaken til at det ikke innkommer, det skal ikke si noe om, det får jeg tråd med å kommentere. Så tenker jeg litt på det Einar Lovland sier om sykefravær her, for vi ser en positiv tendens her, og vi sier det selv om vi ønsker mest null nærvær, og en vær som sliter med sykefravær tilbake i jobb, så ser vi at tallene våre er bra i forhold til landsmiddel og så videre. Og vi har en positiv utvikling selv om vi har vært lavere tidligere. Så jeg tenkte bare å bruke den anledningen til å heie på de ansatte. Jeg tenkte at vi har bra gjennomføringsevne på det som er budsjettert aktivitet. Så held de ansatte seg fresk, og de får levert tjenester og gjennomføre i henhold til budsjett, i hvert fall ved unntak av noen periodiseringseffekter, så ser vi at prognosen er positiv på minneforbruk. Og det gjør de samtidig med at de er mye involvert i samarbeidsarbeidet, så jeg synes at tertialrapporten gir grunnlag for å helse til rådmann at organisasjonen er dyktig og leverer godt, og det skal ha takk for fra min side. Hei, det er noe med. Ordfører, jeg glemte deg om et punkt her. Integrering og voksopplæring. Side 8. Det står det at
Tjenesten fikk redusert bemanning fra 1. april med 100% lærerstilling. Og tjenesten nedlånes ytterligere med 85% programrådgiver fra med 1. juli 2020. Det er sikkert behovet som har gått til mindre. Er det noe... Hva er det som styrer... Kan jeg som styrer bemanning og behov og budsjett her på verdenheten? Takk. Takk til Einar for rådmann gjorde et høyt svar, ja. Ordfører, det er kort litt etter nå, så har jeg ikke noe annet svar enn det som er bemerket fra saksbehandler knyttet til at vi ikke leverer catch-up-melding fra NAV, og årsaken kjenner ikke om at det er i dag, men det kan jeg sjekke ut utover det som står skrevet. Det er jo en særdeles aktiv prosess som er pågått i NAV nå, sen vinter og gjennom våren, med tanke på det sammenslåinger som er der. Når det gjelder flyktningtjenester, så er det korrekt det som er opplyst om. Det er en betydelig reduksjon som har ført at vi har gjennomført en overtallighetsprosess som har mulighet av at det er gjenstår nå i tillegg til voksenopplæringen knyttet til skolen, så gjenstår det nå fra sommeren en deltidsstilling på 75% knyttet til flyktningetjenester. Den andre på 85% er det fulle andre tjenesteområder som da er jobbet aktivt med gjennom vår, og som da er lykkes, slik at vedkommende er da overfølget til en annen funksjon i kommunen, og jeg aksepter det, sånn som det skal gjøres. Det er jo i særlighet at det er jo ikke mer bosetting som sånn, og det betyr at når enhetsleder her var ferdig med sitt engasjement per 1. april, så tilleggte det da, og i dette tilfellet, rådmannene har det overordnede ansvaret og personalansvaret for dem som er ansatt innenfor denne tjenesten. Så det betyr at rådmannen jo da er jævnlige møter med dem som nå da jobber innenfor tjenester for å kunne si både dele informasjon og ikke minst følge opp så godt å sende på det. Og det er en del aktivitet utover året som også selvsagt ivaretar gjennom det. Takk. Takk til Rådmann. Einar Rådmann for ordet. Ordfører, hvordan blir det da lest det behovet flyktningene har til både undervisning og oppfølging på mange nivåer? Voksenopplæringen? Jeg vet ikke hva mer, så var det jo ikke bare det rent administrative, det er vel lærere, men de kan helt ansatt på skolen. Vi har jo sikkert en forpliktelse her, både når det gjelder norsk opplæring og forskjellige lærere, eller bare i år, takk. Rådmann kommenter hva den tjenesten er i varetatt utover det jeg sa i sted. Ja, ordfører, voksenopplæringen går likens, og det blir varet ikke i tråd med det å se forpliktet på. Det som er behovet og da fått et ønske om budsjettregulering innenfor voksenopplæring med tanke på å styrke litt i gang for å vareta den opplæringen som skal skje, men det er jo fortsatt slik at Roda Fosseide er en administrativ ressurs for å håndtere voksenopplæringen sånn som man haft, og det kommer til å ha. Vi har jo frem til at vi skal bli inn i nye heimkommuner, da vi har ny organisering på det her. Sånn at, og så kan jeg føle da, at selve flyktningstjenester som for vår del tidligere har vært knyttet til NAV-kontoret, men nå over en periode har vært en selvstendig enhet, vil i heim bli igjen knyttet til NAV som sånn. Det er jo det her arbeidet som er pågått underveis, som da er landet til de kommisjonene som vi kjenner og merker. Men alle de tjenestene som oss forpliktes til å se på her, blir ført opp på
lik måte som tidligere, men behovet redusert, og derfor har vi også hatt denne overkvalifikasjonsrunden og justert ressursene. Takk. Takk til Rådmar. Da er talerlisten gjengjes på din saga. Det noen som ønsker ordet for å legge fram forslag om andre enn det som er formannskapets tilråding, lik Rådmanns innstilling. Og tertialrapport foreslås det da. Tilrås det at tertialregelen 2019 tas til etterretning. Jeg ser ikke andre forslag fremsatt. Noen som ønsker å stemme imot, heller ikke da. Det er vedtatt enstemmig ved stiltjenende bifall. I rekkefølge da kommer årsmelding og deretter årsregnskap. Så ikke bort fra at det kan være kjedende og åpne for at det kan bli debattert litt under ikke. Bruker vi å gjøre i hvert fall, det her sammen. Virksomheten og de talene som det blir generert ut av det. Hvis jeg ønsker ordet til årsmelding, og Rådmann kanskje først innleder, og så har vi tilgang på revisor her, og vi skal komme tilbake på revisors beretning, og jeg vet ikke, kanskje vil det også Tore Kvisvik da, etter at Rådmann har Tore seg noe på. Vær så god, Rådmann. Ordfører, det her er jo en oppsummering og en vurdering på hvordan 2018 fortonet seg i Harstad kommune sitt brynsår, både verbalt og ikke minst her gjennom neste sak som det er regnskapet på det. Jeg har lyst til å bare si litt innledningsvis på litt overordnet nivå, og så vil revisor som er med oss en Tore kunne gå inn litt i etterkant og si litt om taloppstillingen og likevels hva som ligger litt i det regnskapet som vi har framfor oss for 2018 nå. Jeg har litt lyst til å, jeg må benytte anledningen til å skulle si både takk og ikke minst bekrefte at Rådmann kommer til å ta med seg den helsingen som var avlevert noe nylig med tanke på det oss står oppe i. Det som har vært og fortsatt er av høyeste prioritet for administrasjon og oss som jobber i Harstad kommune, det er å videreføre det arbeidet som har vært gjort. Både med den kvaliteten og den måten ting har vært gjort i Harstad kommune. Det er særlig viktig at vi evner på en god måte å yte tjenestene vår daglig. Ikke på tross av, men i lys av at vi står oppe i en ganske utfordrende situasjon med oss, og skulle si, bygg en ny kommune sammen med kollegaer fra Snillfjord og Hemne kommune. Det kjenner jeg godt til. Det er noe som både rådmann er bevisst og klar på, men samtidig er det slik at mange i administrasjonen vår er utfordret knyttet på situasjonen vi står oppe i. For å se litt på den årsmeldingen som nå legges fra, så kjenner jeg den i form og innhold ganske godt fra tidligere. Men det er jo da vekk å nevne at en liten kommune som har seg viser seg i stand til å leve gode tjenester på en måte som er innenfor ressursbruk og økonomi som hjelper og står oss godt sammenlignet med andre kommuner. Det er jo noen undersøkelser og noen her som viser at Harstad kommune kan starte med rak rygg, absolutt, med tanke på å levere tjenester og samtidig gjøre det på en måte som er innenfor de
økonomiske rammer som oss helt tilgjengelig. Det jo en kjent sak at det jo dere gjennom gode vedtak alt over tid litt vant til at den økonomiske situasjonen har seg kunnet i under god kontroll og i god kraft. Det føler i alle fall rådmann er fortsatt tilfelle og i foregående år og legger stor vekt på å innebære og som da i vårt siste driftsår. Og så i tillegg da, så er det verdt å ta med seg det at oss nå tar en del ekstra luft da. Litt i oppløpssiden for Parsa kommune. Det er jo ikke bare vanlig at man tilfører, som det står her da, 17,5 millioner til det vedtatte budsjettet underveis, men det er da en fulle grunn til å gjøre det for å løse viktige oppgaver og behov for Parsa samfunnet og Parsa kommune. Det er jo betydelig, men gjennom det er det jo da ment og godtgjort at denne oppnår viktige ting for innbyggerne i dagens Parsa. Og forbereder oss på å unngå til en ny kommune. Det som rådmannen har sagt tidligere, og som oss blir litt forholdet på, og som oss kjenner litt på, det er jo kanskje aller mest det at oss gjør de gode og oftest de riktige tingene. Men oss er ikke like opptatt av, eller like flink til, å dokumentere alle ting. Oss mangler en del av de her formalia som etter hvert dere trenger, og ikke minst å administrasjon trenger til oss å være trump at oss og kan dokumentere at oss gjør de rette og gode og korrekte tingene. Men resultatet tar jeg påstå at viser at oss i alt vesentlig evner å gjøre det. Nå er det slik at det å både på gang ny kommunelov og andre myndigheter legger økt krav og forventninger til oss som styrer lokalt. Det innebærer at oss må og vil bli avgrevet i større grad denne type kontroll og dokumentasjon og etterprøvbarheter som så. Det er da rådmannen klar over, som jeg har sagt tidligere, og oss prøver å gjøre de grepene oss enda gjør nå i kallet på oppløpssiden av Harsha kommunens tjenestetid. Det er jo sikkert vil bli mer belyst og mer etterlevd når vi kommer inn i en ny kommune, er jo vår forståelse. Det vil si at i tillegg til den dokumentarbeidheten, så har oss da på tross alt her. Rådmannen har ikke evnet å få organisasjonen til å gjennomføre de brukerundersøkelsene som både kommunestyret og administrasjonen har ønsket seg i siste år. Og så har gjennomført noe, og bruker et verktøy som mange kommuner bruker, som er et nettbasert verktøy som KS står bak. De har også gjennomført på barnehaget i 2018. Det er første gangen at Harsha kommune har ikke brukt det verktøyet. Erfaringen er i og for seg god, men utfordringen ligger til å se så få og små, eller få brukere. Og når svarprosenten nå da ikke er så god som den har vært ønskelig, så er det litt spørsmål hvor verdifullt føles at det er. Men oss vil ha behov for i større grad å spørre brukerne våre om opplevd kvalitet på tjenester. Oss mener noe om det, oss kjenner på det, oss tror, men i større grad må oss visste. Det vil bety at Harsha kommune, og minst i nye kommune, så vil brukerundersøkelser blir en større del av aktiviteten og målingen, og dermed avrapporteringen til dere som politikere som sitter med det overordnede ansvaret. Vær å si det der, slik at vi er litt klar over det der. Det er også
Og så mangler litt grann den her objektive, dokumenterbare kunnskapen, men oss i sum vet ganske mye om det allikevel. Og som sagt, resultatet viser at det i stor grad da stemmer. Det er bare å slå fast at det drives godt rundt omkring i tjenesteproduksjon. Sammenlignet med andre kommuner og sammenlignbare kommuner, så er det kanskje på to områder at oss er ikke uttatt, men det er at oss blir kostbare halv sammenlignbare kommuner. Men i det store bildet, så har oss beveget oss i riktig retning da, i hva slags kommune, med tanke på å drive både kostnadseffektivt og styre på å bruke ressursene for på en god måte. Det er litt på barnehager og litt på sosialtjenester, at oss står litt dårligere av sammenlignbare kommuner. Så har da rådmannen vært å omtale regnskapet og driften for kanskje kommunene til 2018 da litt utad. Det var en bevisst handling. Og så er det slik at oss leverer et betydelig mindre forbruk i 2018. Betydelig. Som gjør at oss regnskapsmessig kommer kjølet godt ut. Og så er det som viktig for rådmannen påpeker at den daglige driften genererer ikke mer gevinst eller mindre forbruk enn oss bør. Og så er vi pålagt, men også i hvert fall sterkt tilrådt å sørge for at oss driver ikke bare i balanse, men at oss faktisk driver med mindre forbruk. Og dermed kan ha noe reserver å ta i bruk når både investeringen skal gjennomføres, men nå tar vi forutsettet ting. Det er også ikke bedre enn mange andre på oss, så selve driften går bra, men den er jo presset og utfordret i så måte. Det er jo en forklaring på at regnskapet er særlig godt, og det er jo tilførsel av ekstra myndighet for å være bestemt for. Så det er viktig at oss alle er litt klar over. Det er behov for fortsatt å effektivisere driften og bruke ressursene nøye fremover for Parsa kommune, men også når oss nå da kommer inn i en ny kommune. Men hovedkonklusjonen er at 2018 er et godt driftsår. Det leveres gode tjenester. Det leveres innenfor de rammene og det budsjettet som i hovedsak er satt, og så er det tilført ekstra midler for å løse viktige oppgaver som kommunestyret har vedtatt underveis i 2018. Og det skjer ut for å holde oss bra. Det var litt det jeg har lyst til å si. Og så er det, som ordføreren inn på, at det er årsmelding og regnskap henger veldig nøye sammen, så det er også unaturlig å i hvert fall snakke om litt begge tingene underveis sammen, og så må det selvsagt håndteres formelt i to avskilte saker. Ja, og så er både Tore revisor til sted, så jeg kunne gjerne tenkt meg at når det kommer til regnskap, at han har sagt noe om regnskapssaker. Hvis jeg vil si noe på noe i begynnelsen, så får jeg det. Jeg bare sier det for ordskyld til dagens forløp at det blir lunsj, men jeg tror vi kjører ferdig behandling på årsmelding og regnskap først, hvis det er greit for dette møtet. 12 minutter på 12 nå. Tore Kvistvik, ønsker du ordet, så får du det. Vær så god. Ja, tack så mycket. Det är så. Ja.
mest revisjonsberetninger vi uttaler oss om, da. Men og det var en normal beretning, eller ren revisjonsberetning, som det heter. Bortsett fra at vi her på slutten på side 3 har en liten anmerkning om at regnskapet var avlagt etter fristen. Men likevel da, så fikk vi avgjøre revisjonsberetningen innen 15. april, som er frist for å avgjøre revisjonsberetningen. Hvis vi ikke har klart den fristen, så hadde det gått bort en øvelse med negativ beretning som igjen ble tilbakekallet av det. Og vi ble ferdige da. Så når det gjelder regnskapet da, så må det bli litt på sparket da, men vi kan jo ta en gjennomgang. Nå har jeg utskrift av årsregnskapet. De har regnskapsdokumenter, altså litt forskjellige sidetall. Men regnskapets sidetall står med små skrift på om sidetallet til, i saksfremlaget. Hvis du begynner på regnskapet side 4 da, det som heter regnskapsskjema 1B, så ser du på summene på der som viser 120 millioner, mens prosjektet, regulert prosjektet, 121 millioner. Så har jeg brukt i sum ca. 1 million mindre enn prosjektert. Nå er det noe pluss og noe minus, og sentral administrasjon ser jo ut som har brukt for mye penger. Ramme og viser i regnskapet 33,3 millioner, og prosjektet er 30,5. Årsaken til det er litt sånn, skal vi si, teknisk karakter. Det ble jo vedtatt i vår at vi skal bruke en del av havbruksfondet til å ha avsatt til næringsfond. Det var ca. 1,8 millioner, noe slik. Og det vedtaket var kanskje ikke noe sånn skikkelig budsjettregulering, slik at det vedtaket er ført i regnskapet og avsatt, men det ligger ikke inn i budsjettet. Derfor så kjenner det som et avvikling. Og ellers, mest og nederst på driftsavdeling, så går det en del under budsjett. Og årsaken til det er vel at det var bevilget på penger, 1,5 millioner til skiftet av tak, som ikke kom i gang i 2018. Det var vel den størst avvik. Så kan vi nå bla videre til neste side. Vi kan ta litt penger. Side 6 i regnskapet, det som heter for regnskapsskjema 2B. Der er det gjennomført investeringer for 12 millioner, mens regulert budsjett var 27 millioner. Da kan jeg, hvis den satte på spissen, si det at her har ikke Rådman gjort jobben sin, for her var det som politikeren sa. Men vi ser i den oversikten der at det er senere framdrift da, på den sykehjemsrenoveringen som er årsaken til. Det ligger 17,5 i budsjettet, og så bruker 2,4 millioner som er for prosjektering. Så det er det de avviker mellom budsjett og regnskapslik. Vi har regnskapet side 7, økonomisk oversikt drift. Det viser jo da at det er et mindre forbruk på 19,3 millioner. Og det største posten er jo, som jeg sa her tidligere, at det er jo det havbruksfondet vi lærte derifra. Som vel var 16,8 millioner her. Det som er litt snodig med regnskapet her da, hvis man ser det, er at det middelen fra det havbruksfondet, det ligger jo blant driftsinntekten. Så skulle en egentlig tro at netto driftsresultat var ganske høyt. Men netto driftsresultat er bare 7,3 millioner, mens mindre forbruk er 19,3. Årsaken til det er at de har brukt den som 12-13 millioner av fond og fjorårets overskudd. Det er noen spesielle tiltak i driften. Alt ifra
om hur detaljer ska vara för att jag husker, men det är ju tillskudd till den gjensidiga tillskuddet. Skulle du säga att det är fotbollhall och det är kommunala vägar, det är taket och ja, flera tilltak. Så du ser att det är bruk av dispositionsfond, det står med dina interna finanstransaktioner. Det är 9,6 miljoner. Och så är det avsatt väl 3 miljoner mindre till dispositionsfonden, det som är disponerat av förårets årsbudget. Det blir lite som tekniskt, men det i en normal situation då, där de inte har brukt så mycket fond till speciella tilltag, så skulle det vara natt- och driftsresultat vara mycket högre. Vi har de midlen för havbruksfonden. Ja. Mens du er på side 7, overføringer med krav til motytelse. Ja. Der er det, viser det 10 millioner du har brukt av, eller fått av det sikkert da. Nei, vi har brukt ikke 20, ja. Det er 22 mest da. Ja, vi har fått, ja. Og der er litt typisk, det blant annet så er det refusjonssykepeng som ligger der. Spørsmålet er egentlig hva for det budsjettet kommer opp når det var 24 i fjor, jeg mener det var summa og gjort like en stav. Ja, det har i teorien gått an å gjort noen sånne administrative budsjettendringer, slik at det kan være sammen da. Men det er rett og slett, hva skal vi kalle det, mismatch mellom regnskapslinjene. Du ser jo at lønnsutgifter, de ligger jo 3,7 millioner over budsjett. Det er fordi at vikarer som blir refundert av sykepeng, de er ikke budsjettert, samtidig som inntekter er ikke budsjettert. Så har du en del med momskompensasjoner her. Så jeg ser poenget at det kan være vanskelig å lese når det er slik. Og det er mulig å gjøre en gjørelse som får ta til å henge mer sammen. Men det er slik i de fleste kommuner. Så det er ikke spesielt for Harsan. Og likevel på side 8, nei, side 8 ja, så er det kjøp av varer og tjenester som inngår i tjenesteproduksjon. Det er det som kjører store avvik, mulig og... Men det er sikkert... Ja, og det har direkte sammenheng med det avviket på investeringene. Så det har rett og slett med det sykehjemmet som er utsatt eller litt mer framdrift enn det som var lagt til grunn i budsjettet. Og det som er nevnt på det som heter for 2B, eller noe så prosjektet investeringer. Ja, er det gjort investeringer? Har vi gjort, vet ikke investeringer på sykehjemmet? Ja, det ligger 17,5 millioner i budsjettet, og så er bruket 2,4. Ja. For det er jo ikke kommet i gang selv investeringer, det er jo bare prosjektering og ja, forprosjektkostnader som ligger der i 2,4 millioner. Her i 2018. Da er det jo selvsagt slik at, som det er innstilling på da, at det er 19,3 millioner der. Kan jo i utgangspunktet kommunestyret bevilge som man vil. Nå har det foreslått å avsatt det meste til disposisjonsfond. Samt 1,5 millioner til å ta. Disponering med en egen del av rettaprovarierne, som de ser. Mm. Og når man ser på hva som er lagt inn i budsjettet for 2019, da, med bruk av disposisjonsform, så er det vel også nødvendig å avsatte den der, for å si sånn. Ja, så det er ikke flere spørsmål, jeg vet ikke om det er andre ting som... Ja, det er ordentlig for en litt... Oppværingsrunde gir ikke noe god sendingkvalitet da, for en som stiller spørsmål her kommer ikke på slutten, men Tore er her. En åpning for spørsmål, hvis ikke så tar vi det under den generelle debatten. Takk forelaget til Tore. Er det da noen som ønsker ordet til SIN og årsmelding og årsregnskap under i?
sak 2021, men vi ska votera över dem separat. Elbe Reiten, Ivar Rommers. Det har vært lett for oss å sitte inn og sånn her og være kru, men det de ansatte vi har som kommune, så kan ikke at vi der vi Og jeg håper da at både ordfører og rommet kan melde tilbake at vi er kjølig godt fornøyd med våre arbeidstakere. For det de er mye avhengig av for å få et slikt resultat. Så vi får. Og når vi ser på les avvisene og ser på Lennik, det står til det rundt om i nabokommunen vår, så bør vi være utrolig kry. Altså, der de har store problemer i fjor, og store underskudd, at problemene deres fortsatt, vi er inne i det nye året, og det vi har rimende bra kontroll på det vi holder på med. Og det sa alle vet her, at det var en av dem som var mot kommunesammenslåing. Og jeg tror dessverre at vi får et dårligere liv vi kommer. Og jeg har ikke talt med en over 60 år vi har så enda. Så tror vi får det ved, dit vi kommer. Og det er dem over 60 oppover som kanskje har størst behov for kommunale tjenester utenom dem som har unge i barnehage og det. Og da er det litt fortvilet at vi skal gå inn i en ny kommune der jeg tror at innbyggere i Arsa kommune får det dårligere. De har det da. For når de leser Trønderavisen nå, så står det ikke noe særlig i hemmelig kommune i forhold til oss. Men det er greit mye utlandet mot hva de kommentarer, men det forstår jeg. Det er for sent. Det må jeg bare innrømme at det er. Men også vil jeg melde tilbake da, både til ordfører og rådmange i Helsing. De har kanskje fått det selv. Jeg kjenner kjøle mann som bor ute rundt om i landet, men som har sine foreldre, spesielt som bor på sykehjemmet og bor, har hjemmetjeneste og det. Og alle som melder tilbake slått med, de påstår at det er ikke Norskland. Vi lever i mer tjeneste enn i Arsakonen. Og de er så godt fornøyd, og er så trygg på, at foreldre har det så bra som har det. Takk. Takk til Ivar Batten. Så Elbe Reiten ble det vært bare til Irene Vågland. Og så får jeg Einar Vågland. Ja, takk for det her. Jeg skal ikke være langtaleine i dagen, for det er ikke slik. Men takk til ansatte. Både på administrasjonen og ikke tjenesteproduksjon for en fin årsmelding og gode resultat. Det er helt sikkert et godt resultat vi har, og det er å være stolt av. Så er det overskuddet og disponeringen til de som er. Vi har et mindre forbruk på 90.384.000, så det er omkring. Og hva skal vi disponere? Det er nok frem med at vi skal sette fond og ta seg på kommunehuset. Men jeg har en kjernesak hvert år, og det er kommunale veier. Har vi ikke gode veier, så kan ikke kommunen gi oss tjenester, hvis vi bor der. Og vi kan ikke komme oss til å bruke de tjenester
Så, og de kulturtilbudene som er i kommunen, hvis vi har lovde veier. Vi vet jo hva er trafikksikkerhetsplaner nå i vår.